نوره استری نو عربی حجم شاید وای او هم ارمیاس Vi kommer til å bli personal for nesten 12 timer. Og her er Scheidway, han er leder vår. Og den skal jeg sende på YouTube. Alle skal se det. Hva synes du om at vi blir forsinket 12 timer? Vi er ikke forsinket. Flyet kommer i landet. Hvorfor vi venter? Ja. På halv time fra Norge til. Det synes jeg er merkelig at han venter 12 timer på flyplassen, og den skal vi reklamere for dem. Vi kommer med 5,5 timer fra Norge til. Ja. Hva synes du, Baba, om denne henvendelsen, at hvorfor de blir forsinket? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Hva synes dere? Ingenting? Safer, ja. Det må vi se ute på YouTube, så at alle ser det.